Velkommen til live fra Bergen. Dette er så kjekt å være tilbake etter en lang sommerpause. Dette har vi gledet oss til, Linn. Det har vi virkelig. Endelig skal vi få sende live her fra Bergen hver tirsdag, helt frem til jul. Og vi er så takknemlige til deg som følger sendingene våre. Og i sommer så har vi truffet veldig mange på stevner rundt omkring i Kristen-Norge. Utrolig kjekt. Du kan glede deg til denne kvelden, for Bjarte får en superinteressant gjest i sofaen litt etterpå. Det stemmer. I kveld kommer selveste Stefan Kristiansen. Han har meget travle dager. Han har likevel tatt tiden til å komme over fjellet her for å være sammen med oss. Og han har spennende initiativ som starter allerede i morgen tidlig. Vi skal også snakke om ting som rører seg i nyhetsbildet. Og så skal vi lansere en helt ny spalte i programmet vårt. Mye å glede seg til altså den neste timen, så da får vi bare sette i gang. Det gjør vi. Her var det blitt fint, Bjarte. Ja, vi har fått litt oppgraderinger i studioet vårt, og det er alltid fint og nyttig, så det er altså vår nye nyhetssetting, om du vil. Ja, det er mange som har brukt sommeren på å pusse opp når de ikke har kunnet reise så mye. Også vi. Ja, men Bjarte, ingen kunne forutse det som vi ser nå i Afghanistan. USA har trekt seg ut, og Taliban har overtatt kontrollen i et voldsomt tempo. Og det er ikke sånn folk trodde dette kom til å skje. Og nå er det mange som frykter for sin nye hverdag. Hvordan kommer den til å bli? Hva kommer til å endre seg? Hva ja, tror du? Det er jo ingen tvil om at dette kommer til å bli ille. Spørsmålet er bare hvor ille. Historien er jo selvfølgelig det. Afghanistan har jo vært et krigsherjet land i all moderne tid. Og med stammer som kriger mot hverandre og utenlandske forsøk på innblanding og sånn. Sånn sett er det egentlig en historie som bare fortsetter i nedadgående spiral. Men det var jo etter 11. september amerikanerne gikk inn for å luke ut Al-Qaida. Det har de lyktes med. Og så var det liksom, hvordan skal man komme ut igjen av dette uføret og prøve å skape en form for stabilitet i dette ustabile landet og inngikk avtale med Taliban og så videre. Og så var det at man skulle trekke seg ut. Og så plutselig så gikk hele den hæren som amerikanerne og for så vidt hele NATO hadde bygget opp til tusener av milliarder både i arbeid og innsats. De bare la ned våpnene uten motstand mot Taliban, og nå venter et forferdelig sharia-regime. De stakkars folkene som bor i det landet. De som har mulighet til å komme seg ut av landet, de stikker ved første anledning. Verst går det utover kvinner, som nå, dette er jo et av de strengeste landene i verden når det gjelder kvinner. Så de får alle sine rettigheter trukket tilbake, og de må kle seg sånn som de må i ytterliggående islam og så videre. Og så er det jo de kristne, selvfølgelig, som er den lidende også gruppe i en sånn sammenheng. Så det ser ikke bra ut for de kristne i Afghanistan. Det har jo vært vanskelig nok også i denne perioden. Det er jo ikke fordi om USA har vært der og hatt militær kontroll, så har det vært et farlig sted å være likevel. Og nå går man fra asken til ilden på mange måter. Så det er sørgelig. Men noen sier det var kanskje ikke grunn til å håpe på så mye annet. Ja, og dette her er jo også amerikansk politikk. Og Joe Biden har jo fått veldig mange ulike reaksjoner på dette her. Ja, det er jo en total svikt selvfølgelig fra amerikansk side. Så skylder jo de alltid på hverandre, og han skylder på Trump, som laget avtale med Taliban, som sa at de skulle forlate Afghanistan innen 30. august. Men det er nok litt for enkelt. Det er til syvende og sist Biden som har ansvar for uttrekningen og måten det skjer på. Og dette er et veldig, veldig smertelig nederlag for USA. De taper ansikt. Det ligner og har blitt sammenlignet med når amerikanerne måtte forlate Vietnam og Saigon og evakuere i helikopter der nede fra på 70-tallet. Så det her rammer jo selvfølgelig Biden veldig politisk inn mot en valgkamp og en kamp om gjenvalg for han eller Kamala Harris. Men så er det jo sånn at amerikansk politikk er veldig uforutsigbar. Og Ronald Reagan hadde jo også et stort terrorangrep, for eksempel, som han led i første periode. Han ble gjenvalgt like etterpå.
Så det er liksom ikke godt å si at det må gå galt, men dette var virkelig en rip i lakken, og de bildene som har gått på TV-skjermen, de er ikke så lett å slette fra folks netthinne. Så dette er selvfølgelig amerikansk politikk, og vi skal jo snakke mer om amerikansk politikk det neste året, for nå er jo snart mellomvalg igjen, det er senat- og kongressvalg neste år. Kampen om å bli kandidater er i gang. Og så er selvfølgelig også presidentkampen i gang. Så dette blir jo noe av det vi skal snakke om selvfølgelig på programmet. Men Afghanistan er virkelig blitt en hengemyr for Trump og amerikanerne, selv om de nå er ute. Ja, unnskyld, Biden og amerikanerne. Ja, og så er det jo mange som tenker på trusselbildet for den vestlige verden i forhold til terror og hvordan det kommer til. Om det kommer til å endre seg nå, blir det mer uttrykt. Ja, og det tror jeg er grunn til å tro, fordi at grunnen til at man gikk inn der var jo at Al-Qaida hadde dette som et fristed, og Al-Qaida er der fortsatt, og IS er der, og selv om de er uvenner og med Taliban, og det er egentlig et kaos det også, så er dette ikke bra for verdensfreden, for disse kan jo selvfølgelig konspirere og lage mye uhygge for folk rundt omkring i verden. Ja. Her hjemme så nærmer det seg valg. Ja. Og der er det også veldig mange spenningsmomenter. Det er det. Og disse, alle disse her flinke og ivrige politikerne, de står på stand og de reiser rundt og er skikkelig på og prøver å kapre velgere nå i innspurten. Men det er noen sånne tendenser som vi kan se. Og det er at Senterpartiet, de går ned og ned og ned. Og KrF og Venstre jobber rundt sperregrensen for å komme over. Og så ser vi at sosialistisk side styrker seg. Og det som kanskje ekstra, ja, vi kan kanskje si skummelt å se, er det at partiene enda lenger til venstre for Arbeiderpartiet, de styrkes noe voldsomt. Hva skal vi tenke om dette? Nei, det kommer til å bli en bruket forsamling når Stortinget skal komme sammen i oktober. Og det er jo, var jo lenge utsikter til at Senterpartiet og Arbeiderpartiet kunne lene seg mot SV og få flertall på, med de, men det ser ikke lenger sånn ut. Så nå er de avhengige av støtte fra MDG eller Rødt. Og det ene partiet er jo veldig, veldig dedikert til miljøsaken og krever veldig dramatiske omlegginger i norsk politikk, i tillegg til at de er verdiliberale og ønsker fri abort, utvidelse og alt dette her. Og så har du Rødt, som er et kommunistisk parti som for ikke lenge siden ønsket væpnet revolusjon i Norge, og ønsker å fjerne arv og ja, gjøre masse ytterliggående ting. Og de har jo sine velgere som de skal ivareta. Så disse her skal begynne å lage statsbudsjett, for eksempel, så skal det bli et sirkus. Og så har du selvfølgelig muligheten for at Senterpartiet kan snu seg mot ikke-sosialistisk side. Det er det jo mange eksempler på historien. Det er jo bare i nyere tid at Senterpartiet har vært et sosialistisk parti eller et venstresideparti. De satt jo i regjering med Syse, for eksempel, på begynnelsen av 90-tallet, sammen med KrF og Venstre. Så det er jo også et scenario. Og så er det jo heller ikke umulig, selv om det har sett mørkt ut lenge, at Erna Solberg klarer å skape et borgerlig flertall. Både MDG og Rødt ligger høyt på meningsmålingene, men de har aldri vært over sperregrensen før. Så det trenger ikke skje. Det kan jo være at de skårer mye høyere på målingene enn de vil gjøre i valg. Og så har du KrF og Venstre som begge må komme over sperregrensen hvis det skal bli fortsatt borgerlig styre. Så det er mye å følge med på de neste ukene. Veldig. Og det er veldig spennende. Det er det virkelig. Og folk dras i alle retninger og vet ikke helt hva de skal stemme, tror jeg. Men en helt annen ting. Når jeg var tenåring, så gikk jeg på friskole. Da gikk jeg på Danielsen i Bergen. Og det gjorde du også, for der ble jeg kjent med deg. Det stemmer. Ja. Men det er mange ungdommer og foreldre som ønsker at barna skal få en kristen undervisning, et kristent livssyn, en forståelse av verden og av alle fagene som de får undervist på skolen fra et kristent ståsted. Så det er verdifullt for elever og for familier som bryr seg om hva barna de lærer på skolen. Og vi sendte en journalist for å sjekke ut hva som skjer på friskolefronten på Stord. Så bare se på dette. Sånn er det å være på valgkamp, altså. Da må du skifte mellom de ulike scenene ganske raskt. Men det er veldig kjekt.
Det er energi, da skjer det mye, så nå har vi truffet mye folk, Beate, har ikke vi det? Det har vært kjempegøy, så langt. Det har vært så gøy. Vi må, jeg vet ikke, vi snart begynner med sladd her. Det er hektiske dager for KrF i valgkampinnspurten. Norges utviklingsminister Dag Inge Ulstein kom rett ifra et fotballkamp da han og resten av topp fem kandidatene på partiets stortingsvalgsliste i Hordaland gjestet Danielsen ungdomsskole på Sotra utenfor Bergen. Der fikk de høre hva den kristne friskolen betyr for lokalmiljøet. For friskolene er en viktig sak i partiets politikk. Friskolene, kristne friskolene, har alltid vært utrolig viktig for Kristelig Folkeparti, og nå ser vi at det står på spill. Vi har sett det i debatter, og vi ser det helt faktisk, praktisk ute i kommunene, at Arbeiderpartiet og SV legger ned veto mot at den får opprette nye skoler. Vi mener at det er så viktig, og her ser vi et kjempegodt eksempel på det, hva Danielsen stiftelsen har fått til her. Det er over 400 elever som får møte nettopp det, et alternativt, og der kan formidle både kristne verdiene og ha en god skole. Og det ønsker vi å legge til rette for i fortsettelsen, og derfor så er det at KrF får mulighet til å ha innflytelse i fortsettelsen også så viktig. Så det er utrolig inspirerende å se hva Danielsen stiftelsen faktisk har fått til her på Sotra. Selv om det i dag finnes litt over 80 kristne friskoler på grunnskolenivå i Norge, ser Ulstein at mange av skolene møter utfordringer både før og etter etableringen av skolene. Det er jo ikke til å forstå når vi nettopp hører hvor godt fornøyd barna, foreldre og mange av de andre også som er involvert i lokalsamfunnet i kommunene er. Som vi har hørt her, om det er elever som har ekstra utfordringer, om det er elever som trenger ekstra utfordringer, så er nettopp den muligheten til å se den enkelte, sånn som en får til her på Danielsen og mange av de andre kristne friskolene, så viktig. Så det er rett og slett ufattelig at noen skal ønske og vil være imot det når vi ser hvor mye det gir tilbake igjen. Joel Ystebø er tredje kandidat på stortingsvalgslista til KrF Hordaland. Han kaller årets valg for et friskolevalg, og at et KrF under sperregrensen vil kunne få sine følger. Konsekvensene for friskolene blir veldig, veldig store. Jeg prater også når vi prater med folk i skoleledelsen på kristne friskoler, sånn, så er jeg også tydelig på det, at KrF er vår venn. KrF er det eneste partiet på Stortinget i dag som faktisk løfter fram friskolene sine muligheter, sine rettigheter. Det vi ofte ser, da, det er ikke alle partier som tar til ord for å legge ned friskolene. Vi tar veldig ofte til ord for å type stramme inn her og der, true friskolene med statsstøtten, gjøre livet vanskeligere for friskolene. Og det trenger faktisk et parti som er helt andre enden, nemlig KrF, som løfter frem disse friskolene, som sier at disse er utrolig unike, viktige, en viktig del av vårt skoletilbud. Og det er helt avgjørende for friskolen om hvorvidt KrF kommer over under sperregrensen, særlig på sikt. Og jeg mener at dette valget som vi nå har, som er et litt sånn skjebnevalg for KrF, det er på mange måter et friskolevalg. Ystebø gikk selv på en kristen privatskole og ser fordelene av at barn og unge kan velge et slikt alternativ. Det å ha en kristen friskole hvor elevene kan velge å gå der, det har en utrolig stor verdi. Vi ser det for eksempel også særlig i den offentlige skolen, hvor man har en del fag og en del undervisning som er kanskje også litt i strid med det som er mange sitt syn på verden, på familien, på ekteskap, disse tingene her. Og da trenger vi virkelig en skole og skoler som faktisk har rom for at folk kan tro og mene ulikt, at man faktisk har det miljøet. Jeg har jo selv gått på en kristen skole, og en ting var på en måte den andakten i begynnelsen av dagen og de tingene der. Det er utrolig fint at det er en del av en kristen skole, men også det miljøet man får, at man kan treffe kristne medelever, man får prate med kristne lærere om en del type temaer og sånn, det har utrolig stor verdi. Hvor viktig er det å ha kristne friskoler? Ja, det er kjempeviktig. Det handler igjen om valgfrihet, at foreldrene og barna vet best hva som passer for deg, og ikke minst at vi kan ha friskoler som løfter på en måte de verdiene som folk er opptatt av. Og det er kristne friskoler, og det er andre typer friskoler også. Rektor ved Danielsen ungdomsskole er ikke i tvil om at kristne friskoler er et viktig alternativ for barn og unge i Norge. Vi tenker jo at det å drive friskole er viktig. Det handler jo litt om valgfrihet. Det handler om muligheten til å kunne velge en skole. Som er en skole som har så opptatt av tro, og som der troen vår er viktig. Og det foreldrevalget tenker vi helt vesentlig da. Det var selvfølgelig Danielsen på Sotra. Og det er gøy å se og tenke på de ungdommene som skal få god undervisning der i fremtiden. Forrige helg, Bjarte, da var vi på Oslo Symposium og fikk høre fantastisk flotte taler. Og denne festen, den fortsetter med din podcast.
Ja da, Oslo Symposium er jo et stort arrangement som vi har antatt år, men så har vi også lansert Oslo Symposium podcast, der vi snakker med veldig forskjellige gjester, og i morgen så legger vi ut video av Erik Lunde, og sikkert alle kjenner han, men for de som følger med i KrF, så er han en interessant person, fordi at han var jo en av de som lente seg til Knut Arild Hareide i dette veivalget, han var på såkalt rød side, og så satt han plutselig i forhandlingene om regjeringssamarbeid, som en slags representant for den fløyen. Så vi har hatt en lang og interessant samtale sammen. Hele den kan du se. Jeg har et lite klipp her, og der vi spør han litt om Oslo Symposium og hvilken rolle det har hatt. Ja, og hvis vi kan være litt selvopptatt i Oslo Symposium. Helge Simones har sagt at hvis ikke det hadde vært for symposiet, eller det vi holder på med, så er ikke sikkert at Erna hadde vært statsminister. Altså han antyder at vi har hatt innflytelse på KrF, enten at man har latt seg påvirke av det vi sier, eller kanskje mer at man har latt seg presse av at vi har skapt dette bildet av at det er et fellesskap mellom høyresiden og KrF. Er det noe i det, eller har Oslo Symposium egentlig bare vært konferanse og støy og show? Jeg synes jo det er litt vanskelig å spekulere for mye omkring. Jeg tror jo, altså, jeg tror ikke dere er selvopptatte når det, hvis dere tenker at dere har innflytelse, for det har dere. Og dere jobber jo på en måte som på mange vis er ganske imponerende, at dere har klart å få inn en bredde av foredragsholdere, dere har klart å sette en agenda som andre ikke har klart. Men samtidig så tror jeg nok også Oslo Symposium har vært en polariserende effekt i KrF. Oslo Symposium podcast, altså på idag.no, eller der du hører på podcast. Det kan du selvfølgelig høre som vanlig podcast. Vi har det som en video liggende ute på idag.no. Linn lovet en ny spalte i denne sendingen, og det har vi, for i dag så har vi noe som vi har kalt for «Dette er vår menighet». Du må forklare, Linn. Ja, det finnes så fantastisk mange flotte menigheter rundt der i landet, og de er forskjellige, noen er store og noen er små, og vi har lyst til at menighetene skal få lov til å på en måte åpne dørene sine litt og vise litt hva arbeid de holder på med. Og kanskje så finner du en menighet i denne spalten fremover på programmet som du ikke visste om i nærheten av der som du bor. Vi skal få et lite klipp fra dagens «Dette er vår menighet». Dette er min menighet, og vi holder til her. Så velkommen til Credo-kirken. Så du kan bli med meg inn. Velkommen. Så her har vi kommet i hvert fall til kaféen. Jeg er Olav Rønnavdøv. Jeg er pastor i Credo-kirken. Og her i Credo-kirken så ønsker vi at dette skal være et hjem for alle. I visjonen så sier vi at det er et hjem hvor vi følger Jesus og gjør han synlig. Fordi at vi tror at Jesus både frelser, helbreder og setter fri den dag i dag. Det er ikke bare en historisk figur, men det er en levende Jesus som ønsker å møte mennesker der de er, og ønsker å hjelpe dem videre. Og derfor så i menigheten vår så har vi arbeid for internasjonale, vi har barnearbeid, ungdomsarbeid, og søndag formiddag så møtes alle generasjonene sammen, hvor vi tilber Gud og lovsynger og hører Guds ords forkynnelse. Og det er noe av det vi gjør som menighet, og vi vet at det er plass også til deg. Så du er velkommen til Credo-kirken hvis du ønsker å smake på denne menigheten og se hvem vi er. Så hjertelig velkommen. Da har vi flyttet oss inn i møtesalen vår, og her møtes vi hver eneste søndag. 200-300 stykker som tilbyr Gud sammen. Men dette bygget vårt inneholder mer. Vi har Bergen Kristne Grunnskole med 200 elever fra 1. til 10. klasse. Vi har Bibelskolen Impact som også holder til her. Så det er mulig både å ha elever på skolen og komme på Bibelskolen
och gå i menigheten. Så det är mycket som sker här i löpet av en uke. Så välkommen till Credo-kyrkan. Det var alltså vår nya spalte Detta är vår menighet. Och vi började alltså, som du skönte, här på huset, Credo-kyrkan, där Olav Rønhovde är pastor för det som är egentligen en stor menighet. Och så är det meningen att denne spalten bara ska handla om stora menigheter. Så vi vill gärna invitera dere där ute till att ta kontakt med oss. Hvis du vill att din menighet ska vara med i denne spalten. Enten du är på ett litet bedehus och dere inte är så många. Eller dere är en stor menighet, eller en by, eller en bygd, eller hvor det skulle vara. Vi vill visa hela detta mangfoldet som är i menighets-Norge. Och då är det snack om att du eller någon i menigheten lager en liten video på bara 90 sekunder. Fortella lite om menigheten och så vidare. Ta kontakt med oss på e-post på live@idag.no. Live@idag.no. Så kan vi sända dig information om hur du gör det. Det är väldigt enkelt och på den måten så blir vi alltså känt med något av det väldigt flotta arbetet som sker runt omkring i norska bygder och byar. Det blir väldigt göj. Jag gläder mig till att se insidan av alla dessa menigheter. Men nu, Bjarte, har du något på hjärtat? Abortsaken är en av sakerna Kristelig Folkeparti profilerar i denna valkampen. Och med god grund. För första gången på över 40 år kan det bli en väsentlig liberalisering av abortloven. Samtidigt är KrF i färd med att komplicera denna saken för sig själv. Det är olika syn i partiet på hur man ska förhålla sig till abort. Det är överväldigande flertal i befolkningen för dagens abortlov. Så vad gör man? Kanske bara ge efter och säga ja till självbestämt abort. Pragmatism har varit den dominerande skolan i KrF sedan Kjell Magne Bondevik övertog makten från Kåre Kristiansen på 80-talet. Det har bidragit både till uppturen på slutet av 90-talet och nedturen sedan 2005. En sån pragmatism i politiken kommer väl med när man ska förhandla statsbudget och ingå breda stortingsförlik. Men det ägnar sig dåligt i värdipolitiken och det är totalt uegnet i människovärdsspörsmål. För människovärde är absolut. Hvis man godtar att människovärde uppstår i uke 12, är man inte stort bättre än de som menar det startar i uke 15, 18 eller 22. Partiledare Kjell Ingolf Ropstad har William Wilberforce som politisk förebild. Han fortalt om det senast på Oslo Symposium. Wilberforce tog på sig en omöjlig uppgave när han utfordrat de rika och mäktige och den folkliga konsensus för att göra ände på slavetransporten i det brittiska imperiet. Som känt ändte Wilberforce sin livslang kamp med seger. Hvordan hade kampen ändt där som Wilberforce hade vurderat denna hjärtesaken upp mot sannsynligheten för att uppnå politisk succé? Relativisering av saker som handlar om grundläggande värderingar förar bara till problem. I abortsaken är det inte värre än att man upprätthåller principen om människans ukränkliga värde från unnfangelsen samtidigt som man jobbar pragmatiskt för att uppnå inskränkningar i abortloven och styrking av fosterets rättsvärn. Det har varit KrFs linje i alla år. Och Ropstad är den som har praktiserat det bäst. Han fick på plats förbud mot tvillingabort. Hade dynamiken i den debatten varit en annan kunde också Downs-paragrafen 2c stått för fall. Så ska det göras. Det är knappt någon som tror att det är möjligt att vinna fram med väsentliga instramningar av abortloven i dagens politiska klimat. Men varför ska man skifta standpunkt av den grund? Detta är en övelse man stort sett bara bedriver i KrF. Rött, MDG och SV är nischepartier också. De upprätthåller sina politiska dogmar i medgång och motgång och med skiftande politiska vinnare. Då kan det öppna sig möjligheter. Abortsaken är kanske den av KrFs motkultursaker som har bäst utsikter till att bli en vinnarsak på sikt. Ju mer kunskap vi får om fostere och ju tidigare vi kan rädda barn som är för tidigt fött, desto mer kan KrFs princip om fosterets ukränkliga värde vinna uppslutning. När KrF får spørsmål om de vill förby abort blir partiets representanter ukomfortable. Istället för att famla bör de gå i rätte med premisse. Har vi en debatt om abortförbud i Norge?
Det journalisten egentlig spør om kan noen stemme på dere som så ytterliggående? Spørsmålet har jo ingen relevans for norsk abortdebatt. I stedet bør det besvares med KrFs hjerte for de ufødte barna. At noen må stå på deres side. At abort et traume for mor. Og at samfunnet må kunne tilby gravide noe bedre enn abort som løsning på de utfordringene livet gir henne. I KrF har liv mot liv-prinsippet vært rådende. Det forteller at abort er rett bare når mammas liv i fare. Det forenlig med KrFs grunnsyn, som at fosteret har samme verdi som alle andre mennesker. Og det også det gjeldende syn blant hovedstrømmen i norsk kristenliv, som KrFs grunnfjell. Abort kanskje den av KrFs gamle hjertesaker, som står sterkest og favner bredest. Bredere enn Israel, ekteskap og alkohol. KrF har mye å tape på å åpne for fri abort, og partiet har lite å vinne. De som opptatt av fri abort kommer ikke til å stemme KrF, ei heller om partiet oppgir sitt syn. Men det mange i KrFs kjøre 4% grunnfjell som vil komme i tvil der som denne skansen faller. William Wilberforce kamp mot slaveriet varte i nesten 50 år. Han hadde en dyp forankring og overbevisning om menneskeverdet, og det holdt han gående i den livslange kampen. Han kan nok ha strevd med å holde motet oppe og stilt spørsmål ved egen strategi, men han ga aldri opp sin overbevisning. Han visste at han hadde rett. Og i dag vet vi alle det. Det bør inspirere KrF til fortsatt kamp for de ufødte barna. Det kan ta tid, men det er verdt det. Hver dag er det utrolig mye info fra media og reklame, og ikke minst fra Facebook, som hagler mot oss. Og jeg har tenkt at dette er vanskelig for døye. Det er så mange inntrykk. Og hva gjør det egentlig med oss? For midt i denne informasjonsstrømmen så trenger vi å finne roen med noe som bra. Noe som kan oppmuntre oss og gjøre oss klokere. Og Norge i dag gir meg det pusterommet hver uke. For her får jeg nyheter i perspektiv. Jeg får lese om hva Gud gjør i Norge ute i verden. Og jeg får høre mennesker som har opplevd noe med Jesus. Så Norge i dag gjør meg glad. Og så styrker det troen min. Så jeg har avisen liggende på kjøkkenbordet hele uken. Og så leser jeg litt og litt. Prøv det du også. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send SMS med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Jeg sitter her med Stefan Kristiansen, kjent pastor og leder i Kristen Norge. Velkommen til deg, Stefan. Takk skal du ha, Bjørte. Vi har hentet deg ut av en veldig travel uke, der du skal i gang med noe som heter Day and Night. Fortell veldig kort hva det er for noe. Nei, altså i morgen faktisk så starter vi med et sånt 100-timers bønnemøte. Vi skal be og lovsynge og virkelig komme inn for tronen sammen med ulike folk fra ulike kanter. Det er en spesiell tid nå. Dels fordi at vi har startet opp igjen etter lockdown og nedstengelse i lange tider i Oslo. Og dels fordi at vi da står midt i en kjempespesiell tid i landet vårt, både med valgkamp og mange andre veivalg. Og da er det en ting som gjelder å søke Gud. Så det blir veldig spennende, og i morgen så kommer det en hel del pastorer og ledere og predikanter også sammen som tjuvstarter litt før resten kommer i morgen kveld. Vi skal snakke mer om det, men vi må først bli litt kjent med deg. Mange kjenner deg, kanskje ikke alle. Fortell litt kort din historie som gjør at du sitter her i dag. Wow! Du, det må være, jeg er fra Tønsberg-traktene, sånn opprinnelig, og var glad i Jesus når jeg vokste opp og var med i et ungdomsmiljø som var friskt og fint og godt. Men det store vendepunktet kom når jeg ble døpt i den hellige ånd. Opplevde det som pinsevenner kaller for tungetale, det som Akpåsens gjerning kaller for tungetale, selvfølgelig. Men riktig pinsopplevelse. Og da ble alt snudd opp på hodet. Altså. Det var liksom, alt ble spennende, alt ble interessant. Bibelen ble bare kjemperik, og de møtene jeg hadde vokst opp og gått med ble bare superinteressante. Hvor gammel var du da? 13. Jeg har akkurat på ungdomsskolen. Og så hadde jeg liksom litt sånn rare bilder på innsiden av Europa. Du vet at jeg er 70-modell, så jeg hadde ikke reist så mye. Det var jo ikke så mye reising på den tiden.
Så sommerferiene var liksom liksom Sverige og Sørlandet og sånne ting. Det var ikke store Europa-ekspedisjoner. Men jeg hadde sånne rare indre bilder om Europa. Og så gikk jeg på bibelskole på Oslo Kristne Senter i det herrens år 1988-89, og der møtte jeg Herren veldig kraftig. For på en invitasjon på et sånt herlig misjonskonferanse, så på slutten av skoleåret, så sier predikanten at hvis du har et kall til misjon, så skal du komme fram og bli bedt for. Og jeg liksom, kall til misjon, jeg vet ikke om du har vært med på en sånn greie, hvor mye du kan tenke på et lite møte, altså noen sekunder i en invitasjon, altså, skal jeg komme fram, skal jeg ikke komme fram, misjonær, det svært, jeg jo ikke noen misjonær, men jeg har liksom disse indre fornemmelsene, litt sånn vage greier egentlig om Europa. Men valgte å gå fram, møtte Gud veldig kraftig, og fikk rett og slett en visjon om Europa, så Europas torg, så tusenvis av ungdommer der, så unge mennesker som forkynte evangeliet, både gjennom musikk og andre ting, men også tydelig forkynnelse av evangeliet, så hvordan mørket knuget disse europeiske ungdommene, og hvordan lyset fra evangeliet liksom bare strømmet igjennom og liksom drev mørket på flykt. Og jeg kan til og med, det var så detaljert at jeg kunne til og med se i dette synet, at på venstre side av scenen så stod det tomme rullestoler og krykker, så mange som ble helbredet i Jesu navn og så videre. Der var jeg 18 år, og da tenkte jeg, mitt liv blir aldri mer det samme. Så siden da så har det vært å spre budskap om Jesus til Europa og andre, alle steder som Gud har åpnet muligheten. Vi skal prøve å forklare bredden i alt du jobber med og alt du har jobbet med, men først må vi spørre om Anne. For hun er kjent også, Anne Kristiansen, yes, din kone. Fortell om møtet med henne. Du, det var jo sånn at første gang jeg traff henne, en utrolig fascinerende kvinne, så ba jeg en veldig rar bønn. Jeg sa, Herre, det der var en utrolig fascinerende kvinne. Kan ikke du bare sørge for at jeg blir litt liksom, mer kjent med henne, og at jeg faktisk får treffe henne litt? Jeg fikk jo et veldig sånn, fundamentalt bønnesvar i det da. Ble skikkelig forelsket etter hvert. Trodde i min naivitet at det var gjensidig. Hun var jo liksom en skikkelig preacher, og jeg var liksom mer en sånn ung evangelist som brukte rock'n'roll for Jesus, ikke sant? Så det finnes jo noen som heter married up, og for meg så var det mer sånn married uppity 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 up, skjønner du? Altså veldig der. Kjære følelsen. Oi, oi, oi. Så du vet, jeg, Fridde, fikk nei. Fridde igjen fikk nei. Og jeg tenkte, ok, da får det være. Får jeg ikke henne, så blir det ikke noe. Altså, der hender det ikke noe, skjønner du? Og så, alle gode ting jeg trenger noe som heter, jeg fridde igjen noen måneder senere. Fikk ja! Hups! 3 uker senere var vi gift, kan du tenke deg. Det er 29 år siden. Så det var liksom bare sånn meant to be, for å snakke dårlig norsk. Det var sånn det skulle være. Det var oss. Så vi har hatt 29 utrolig spennende år sammen. Mm. Og da begynte også den felles ministryen. Fortell de tingene som dere har bygget opp gjennom disse årene sammen. Ja, det begynner å bli litt forskjellige ting. Noe av det første jeg gjorde, det var å starte en ny generasjon som Anna hadde lagt grunnlaget for. Det var hun som ung student som startet denne gruppen på Universitetet i Oslo, som etter hvert ble en ny generasjon, som etter hvert ble et nasjonalt arbeid og sånt internasjonalt arbeid. Det var en skolelagsarbeid. Ikke sant? Så startet vi Jesus Revolution sammen som en sånn misjonsbevegelse for unge mennesker i 97, og så startet vi menigheten Jesus Church i rundt 2000. Det var sånn, for hvert barn vi fikk så var det en ny virksomhet omtrent, sånn parallelt. 2002 så startet Anne Jesus Kvinner, og der har vi mer liksom, vi kara heiet på i kulissene. Så har det jo også blitt TBBMI, som ikke vi jo startet, men vi reiste sammen med Arel Edvardsen i 10 år og var nær med han og fikk spørsmål om vi kunne ta over TBBMI, denne troensbevis Bibel- og misjonsinstitutt, så den har vi drevet i 13 år nå, fra Oslo. Så har vi Day and Night, som startet for noen år siden, som er dette senteret for bønner og sang og barmhjertighet i Markus kirke i Oslo. Som fortsatt er i begynnelsen, men som er inne i en veldig spennende fase. Og så har vi startet noe som heter Israel Next, som er Israel til neste generasjon. Så er vi også engasjert sammen med Kåreskolen i noe som heter These Kids, som er en teknologisk nyvinning i forhold til evangeliet til verdens barn. Så reiser vi som evangelister og forkynner rundt omkring i verden. Og så har jeg en ganske ny hatt, som jeg har hatt et år, halvannet snart, som er leder for noe som heter Pentecost Youth of Europe, og som er Pinsebevegelsens ungdomsnettverk i Europa.
Ja, vi har vel et par andre ting på gang også, sånn egentlig, men det litt av det vi holder på med. Vi må snakke litt om det som skjer internasjonalt, fordi ja. At folk kjenner deg som pastor I den menigheten, og litt om alle dine virksomhetsområder. Men Jesus Revolution, ja. Arbeid gjennom Pentecostal Youth of Europe, og samarbeid med Christ for All Nations. Mm-hmm. Du har en internasjonal tjeneste. Fortell litt om hvordan det arter seg I dette. Du, det veldig spennende. Man ser altså at det noe som skjer I Kristi kropp når det gjelder samarbeid, og når det gjelder å koble sammen, så... Når det gjelder pinsebevegelsen I Europa, så fikk da Jesus Revolution spørsmålet I 2017, var det vel, om vi kunne tenke oss å bli en egen samarbeidspartner med dem. Og da var det utifra det at de hadde sett Jesus Revolutions arbeid I 20 pluss år I Europa. Vi har jo jobbet med pinsebevegelser stort sett absolutt overalt I Europa, vært I 900 omtrent byer forkynt evangeliet. Jesus Revolution, det gatemøter og evangelisering kampanjer, sommerteam det evangeliet gjennom skoler, skjermer og gata, school screens and streets så sa de rett og slett at kan ikke dere gjøre dette med oss og jobbe med alle disse pinsebevegelsene I Europa offisielt, og det har vært en kjempespennende reise å få lov til å gjøre det. Og så fikk jeg da altså ansvaret for kun halvannet år siden I å ta over og bygge opp på nytt igjen et sånt restart egentlig av et europeisk ungdomsnettverk som, akkurat som man har Pinse Ung I, Europa, I Norge så har jo alle nasjoner sånne ulike konstellasjoner når det gjelder barn- og ungdomsarbeid så forsøk å knytte dette sammen skape nettverk, skape samarbeid og forene folk for misjon og for Jesus etterfølgelse I Europa Og så har vi da siden 2018 også vært koblet med Daniel Kolenda som tok initiativ til noe som heter Global Evangelist Alliance. Daniel Kolenda arvtakeren til legendariske Reinhard Bonnke. Ja, en fantastisk god mann. Så vi en rundt 30 evangelister som møtes årlig, men som også har kontakt gjennom året på Zoom og forskjellig, og som på en måte tenker kanskje litt annerledes også enn det som den liksom tradisjonelle tanken rundt evangelister. Evangelister ses gjerne på som litt sånne ensomme svaler eller høytflyvende ørner kanskje bedre, som holder på litt for seg selv. Mens den neste generasjonen evangelister tenker mye mer samarbeid, og hvordan kan vi gjøre mer sammen. Så der får vi stå sammen med herlige evangelister som både som Daniel Kolenda, Todd White, Ben Fitzgerald, Palau, Kevin, Nick Hall, masse flotte folk som vi får arbeide sammen med, Jean-Luc Traxel og så videre. Så det noe som på gang I både I Europa og rundt omkring I verden I forhold til evangelister som både heier på hverandre og som gir veldig sånn tydelig utslag for hvordan vi kan se mer skje sammen enn hver for oss. Og det jo kjempeberikende. Altså, det jo en nåde for lov til å være med på det. Ja. Jesus Revolution. Vi kjenner det I hvert fall fra 90-tallet så var det rundt omkring I Norge å skape furore I menigheter og på forskjellige steder, men det så mye mer enn det. Dere reiser til unådde områder I Europa ja. Og I Østeuropa. Fortell litt om det arbeidet. Altså, det ble jo sånn at vi startet ut I Norge, men hadde hele tiden en veldig sånn sterk fokus på Europa. Jeg har hatt gleden og nåden av å sende ut en sånn pluss minus 9000 unge mennesker I misjon på et kortere og lengre tid. Og Norge trenger jo evangeliet skikkelig, hver generasjon trenger en evangelie, men så det klart at du skal ikke veldig langt unna her før du kommer til altså, skikkelig misjonsmark, altså skikkelig pionerområder. Så nå har altså, sånn som vi arbeider nå, så det nasjonale pinsebevegelser som starter sin versjon av Jesus Revolution inn I sin kontekst, inn i sin kultur, og så hjelper vi dem I gang og trener deres ledere, men det de som driver det. Og siste skudd på stammen, det Bulgaria, en av pinsebevegelsene der som har startet ut. De har nå 15 ungdommer som på fulltid der, og som en litt, aldri så liten revolusjon I det området av Europa. Men de tenker også damisjonalt, de tenker ikke bare for Bulgaria, de tenker Balkan. Og da ble jeg ivrig, vet du, fordi jeg mener kryssningspunktet mellom øst og vest, kristendom, islam, mange nasjoner som altså har et enormt behov for evangeliet. Du har Albania, kanskje 70% muslimsk, Makedonia, en tredjedel muslimsk, Kosovo, 96% muslimsk, du har omtrent en tredjedel muslimer I Montenegro og så videre. Dette Europa, ikke sant?
Og første gang vi gikk inn i dette området, så var det bare sånn sjokk hvor åpent det var, særlig i den unge generasjonen. Jeg tror at det nøkkelen. Altså, den eldre generasjonen fikk jo oppleve at mens resten av Europa åpnet seg opp på 90-tallet for evangeliet, og særlig øst med massiv misjonsvirksomhet, så fikk de krig i stedet, ikke sant? Og tok livet av hverandre. Det var jo forferdelig. Så det et sånn forsømt område, og du ser hvordan så Tyrkia og Saudi-Arabia pøser på med penger og bygger moskéer, ungdomssenter over hele Balkan. Og der fikk vi oppleve når vi gikk der inn der første gangen, at bare på en uke så var det over 1000 unge mennesker som tok imot Jesus. Det var flere hundre som ble helbredet på åpen gate. Altså det var et liv fra himmelen som var helt fantastisk. Men der står vi nå altså da sammen for å gå inn sammen med ulike bevegelser og virkelig ha et løft for ungdomsgenerasjonen. Samtidig som vi jobber på i Italia og Spania og Frankrike, som gjør en stor satsning neste sommer. Endelig etter 2 års forsinkelse på grunn av covid-19 da. Men jeg kan spørre deg, du er jo nå etter hvert en slags ekspert. Hvor henne skjer det mest i Europa? Hvor henne er på en måte gjennomslaget for evangeliet størst i dette litt mørke kontinentet? Det er klart at det som har skjedd i Ukraina de siste 30 årene er spesielt. Nå er det mye som også har vært krevende i Ukraina på veldig mange forskjellige måter, men det er jo faktisk sånn at når du liksom tenker på når jeg vokste opp da, ikke sant, i hver eneste norsk pinsemenighet, så hang det liksom et kart over til det Sovjet og be for Østeuropa og åpne dører og så videre. Og når man da tenker på at i vår generasjon etter Berlinmurens fall, at det har liksom vokst fram 10.000-vis av menigheter i det tidligere Sovjet, så er jo det er veldig, veldig spesielt. Og så er det klart at det er veldig vanskelig å snakke om Europa på en måte, fordi at kontrastene er så vanvittig store. Og det er klart at Storbritannia er jo egentlig en stor makt, åndelig sett og historisk sett, og har egentlig et kjempepotensial til å påvirke Europa med nasjonal misjon, mens preges også veldig av sånn opprivende sekularisering og mange av de samme tendensene som vi ser her hjemme. Så tenker jeg også at Norge, faktisk også Skandinavia, har en særstilling. Altså, og det er veldig rart å tenke på at vi synes jo at vi er små. Vi synes at de kristne bevegelsene i Norge er ganske små og forsakte egentlig, når man tenker på liksom hvor store behov det finnes her hjemme. Men når man liksom tenker på da at pinsebevegelsen i Tyskland for eksempel med 84 millioner mennesker omtrent, er omtrent lik størrelse som pinsebevegelsen i Norge, så skjønner man på en måte litt av proporsjonene her, og sånn er det egentlig land etter land etter land, som er kanskje Frankrike, omtrent det er kanskje 500 menigheter i pinsebevegelsen der, men mindre. Spania har en pinsebevegelse som er mindre enn den norske egentlig, men har 45 millioner mennesker. Så vi har jo en rolle som går helt tilbake til Barats tid, med et stort ansvar overfor å eksportere pinsevekkelse, ja, til Europa. Stefan, du har et lite initiativ som du har kalt for Jesus Revolution Band and Preachers. Mm-hmm. Vi har et lite klipp. And I pray one more time in the name of Jesus. And while I laid my hand, she started to feel heat enter into her foot. And she started to scream, it's burning, it's burning. And she got completely healed. Amen. In that classroom. Jesus is the healer. Jesus is the savior. He is our redeemer. Hva er det vi ser her, Stefan? Du, vi fikk en sånn programidé egentlig på begynnelsen av koronatiden. Hvor vi bare trommer sammen noen skikkelig gode musikere. Og noen predikanter. Jeg er jo eldstemann i gjengen der da. Og så ser vi bare hva som skjer. Ingenting planlagt, ingenting som er på plass på forhånd. Jeg hadde noen tanker om noen overskrifter, og det var stort sett det. Og så har jeg ofte prekt sånn for ungdommer. Det er jo litt sånn at man har et ulike verktøy i verktøykassa, og når jeg preker til ungdommer så blir det ofte sånn at musikken blir et redskap. Og så kommer det kanskje en idé, og så blir det en liten låt av det, eller en liten sånn greie, og så det er liksom ta den måten å preke på inn i en sånn 15 minutters YouTube-sak da. Så det har vært veldig gøy. Vi har programmer om alle mulige temaer egentlig for YouTube, og det er ganske uforutsigbart og kjempemorsomt for aktørene. Så hvis det er gøy for noen andre også, så er det interessant da, men det er en måte å liksom bare dra opp bibelske sannheter på en litt sånn kreativ måte egentlig. Mm.
Du er jo uforskammet ung, Stefan, men du drar jo på årene, du som oss andre. Men de folkene du har rundt deg, de blir fortsatt like unge. Hva er det med deg og Anne og de unge? Jeg tror det bare har å gjøre med et kall, rett og slett. At vi har et kall til neste generasjon, og vi elsker unge mennesker. Vi elsker å omgås med unge mennesker. Og jeg fikk selv oppleve det som en ung leder. Min pastor var Åge Åleskjær. Han må ha sett noe i meg som ikke jeg skjønte så selv. Når jeg ble spurt om å være ungdomsleder i Oslo Kristne Senter back in the days, nesten 30 år siden, så tenkte jeg vel liksom, enten så har jeg hørt fra Gud, eller så er de gærne, eller begge deler. Altså, for det her jeg har jo ikke prekt noen gang. Og det gjorde noe også med meg også. Det er noe med det å se gaven og gullet som er i unge mennesker. Jeg husker en person som jobber med oss, en herlig en av våre pastorer som har bakgrunn fra Forsvaret, som jeg spurte, hvor gammel må du være for å fly en F-16? Og han sa, ja, 20-21 år kanskje. Og da har du liksom millioner mellom hendene, og hvis det går galt skal du skyte deg ut, ikke sant? Det er stort ansvar. Og så er det spørsmålet, hva kan du få lov til å gjøre i en kristen menighet? Hvilket ansvar, hva våger vi å satse på unge mennesker at de kan gjøre? Og jeg ser jo et mønster gjennom Bibelen at Gud brukte unge mennesker, trodde på unge mennesker, og det kan være at vi av og til har trodd litt for mye på unge mennesker også, men vi har fått erfaring av det etter hvert da, at det gjelder å liksom få de passe utfordringer og passe doser med ansvar på skuldrene, men Gud elsker å bruke unge mennesker, og han fortsetter å gjøre det, og det er liksom et liv for oss, rett og slett. Du sa en gang på et møte noe som jeg aldri kan glemme, du sa det at et av problemene dere har som en ungdomsbevegelse med bibelskole og med Jesus Revolution, det er foreldre som ikke vil at barna skal prioritere et år i den misjonen. Hva tanker gjør du deg om det? Oi. Altså, det er jo et dilemma at vi som foreldre på en måte kanskje har så tydelige tanker og planer for hva våre barn skal gjøre. At liksom, skal du ta et år på bibelskole, skal du liksom ta et år på misjon, kanskje til og med to år, altså, det vil vi jo ikke ha noe av. Du skal jo ha karrieren liksom, sånn. Og der tenker jeg at det ligger en utfordring for oss. Jeg mener, mormonerne, denne sekten, så er det en ære å bruke to år i misjon, og det har alltid vært vår drøm at det skal være like naturlig for unge mennesker å bruke et år eller to i misjon, som det er at man går og tar en master i et studie, for vi har en befaling fra Jesus som vi skal oppfylle, at evangeliet om Jesus Kristus skal bli forkynt som et vitnesbyrd for alle folkeslag, og så skal enden komme, så vi må forløse en massiv misjonsbevegelse i Norge og nasjonene. Stefan, vi har et minutt igjen. Day and night. Det begynner i morgen. Bønn ligger på ditt hjerte. Ja, det gjør det. Og er man i Oslo, så må man komme, eller Østlandet, eller sette seg på et fly fra Bergen, whatever. Det pågår non-stop nå frem til søndag kveld, starter i morgen kveld. Vi skal be til Gud for Norge, vi skal be for land og folk, vi skal be for storting og regjering, vi skal be for valgkampen, og vi skal be om en sånn oppvåkning. For vi har jo liksom sovet litt i våre lune hier rundt omkring i dette landet her under hele Guds rike. Og vi skal be oss om at det blir en ny oppvåkning blant Guds folk i Norge, som vi har mye å be for, og derfor vi trenger 100 timer. Og vi håper at mange blir med på det og står sammen med oss. Koronatiden har vært spesiell for deg som for alle andre. Du er vant til å fly over hele verden, men du har fått mye tid sammen med kona. Du har streak, fortell. Ja, men kan du tenke deg, jeg har jo sett Anne, tror vi nærmer oss 600 dager eller noe sånt, noen på rad. Det er jo helt fantastisk. Så aldri så gærent at det ikke er godt for noe som heter. Så vi har fått sett hverandre mye, og trives veldig, veldig, veldig godt med det. Så nå er det liksom sånn, hva skal vi gjøre liksom når vi begynner å virkelig reise igjen? Og vi har jo reist mye hver for oss, og det får tiden vise, men i mellomtiden så nyter vi det å være sammen. Det er så herlig. Stefan Kristiansen, tusen takk for at du kom til oss. Lykke til med Day and Night og det som ligger foran, og alt det spennende som du jobber med. Takk skal du ha. Nå får vi Guds ord vel inn. Vi som kjenner Jesus er på en vandring. Vi kan se det for oss som et landskap. Når vi bekjente Jesus som Herre for første gang og tok imot hans hellige ånd, så begynte vår vandring mot evigheten og mot å ligne mer på han. På vandringen har vi erfart Gud på ulike steder og i ulikt terreng. Du har kanskje gått med han i en dyp skog, og jeg har kanskje vandret med han i en ørken.
En annen på et sted som oppleves som en isbre over et hav, eller kanskje din vandring med Gud har vært en endeløs blomstereng? Terrengene vi vandrer gjennom i dette livet åpenbarer Gud for oss fra den vinkelen han ser at vi trenger han fra. Han åpenbarer seg for oss sånn som vi trenger å kjenne han i det landskapet vi er i. På den måten støtter og leder Hellig Ånd oss gjennom livet, fra det stedet han fant oss og videre nærmere han. Det er på en måte det samme som skjer når vi leser Bibelen. Vi er mange som har ulike vers og ulike bibelhistorier som har vært formende for oss og som har gitt oss veiledning på vandringen. Vi har møtt Jesus på forskjellige steder, og noen på et forklarelsens berg eller i en brennende busk, eller kanskje du har møtt han gående på sjøen. Der vi har trengt han, der har han dukket opp og veiledet oss og åpenbart sin kjærlighet, sin hellighet og storhet. Utfordringen vår er at vi, hver for oss, har et begrenset synsvinkel på livet som helhet, fordi vi kun har erfart Gud gjennom våre egne liv. Den oppveksten du har hatt er helt annerledes enn min, og din opplevelse av skolegangen er ikke lik min. Det er heller ikke steder som vi har bodd, eller mennesker som vi har møtt, eller forkynnelse som vi har hørt. Vi har vandret gjennom ulike landskap og har derfor sett ulike sider av Gud. Men Gud forandrer seg ikke. Han er den samme. Han er stødig, fast og hellig. Men vi kommer til ham med ulike erfaringer. Han plukket oss opp der han fant oss i landskapet og har ledet oss individuelt videre med sitt ord og sin ånd. I Jesaja 29, 16 står det sånn: «Skal ikke pottemakeren settes høyere enn leiren? Kan verket si om håndverkeren, han har ikke laget meg? Og karet om pottemakeren, han forstår ingenting? Han er håndverkeren, og vi er verket, og alle hans kar er unike.» Så på din vandring har Jesus kanskje lært deg noe fra Jesajas bok, eller åpenbart seg i et vers fra Johannes evangeliet, eller kanskje er det fra midt i Jobbs bok at du virkelig har erfart Gud. Når vi ser på det hele sånn, så skjønner vi fort at vår åpenbaring av Gud og vår forståelse av ulike deler av hans ord ikke alltid samsvarer, fordi vi er alle underveis. Guds ord er klokkeklart på mange områder, og troen på det gjør oss til ett folk. Men på områdene der det er rom for tolkning, der blir det mer utfordrende for oss. Vi skjønner ikke hvordan noen kan forstå ordet sånn, eller hvordan andre kan tolke det på den måten. Vi klør oss i hodet og mener at de andre må ha forstått det feil. Det er derfor vi har så lett for å finne sammen i ulike kirkesamfunn. Vi trives best med de som har erfart og sett Herren fra omtrent samme vinkel som oss. Kunsten som vi alle må lære er å vandre ydmykt i møte med hverandre og med ordet. Vi må forstå at du har vandret gjennom et landskap som er annerledes enn meg og har erfart Jesus på steder der jeg enda ikke har vært. Og du må forstå at jeg har møtt Gud i et helt annet terreng på grunn av mine erfaringer. Enhet blant Guds folk skal kjennetegne oss. Se hvor de elsker hverandre. Det er avhengig av at vi møter hverandre med nåde og ydmykt erkjenner at ingen av oss ser hele bildet. Du ser stykkevis og delt, og det gjør jeg også. Bare Herren har hele bildet. Det mest fantastiske med dette er at Gud har gitt oss sin gode ånd, så vi alle får den ledelsen i ordet som vi til enhver tid trenger for det landskapet vi er i. Tusen takk for andakten, Linn. Det er sant, og det er godt at vi kan lære om Gud av hverandre. Det kristne fellesskapet har mange fine sider. Det er sant, og dette har vært skikkelig gøy. Endelig så har vi kommet i gang igjen med sendingene våre.
Ja, og nå blir det altså live fra Bergen hver tirsdag fremover, så da håper jeg at du vil være med oss disse kveldene. Det er sånn at Stefan Kristiansen, som Bjarte snakket med nå, han talte på Oslo Symposium. Og jeg tenker det at etter at du har hørt denne praten med han, og alt det som han holder på med, så synes jeg du bør gå inn og se den talen, for den var vanvittig bra. Og den finner du på idag.no. Det er riktig. Der finner du Stefans tale og alle de andre talene fra Oslo Symposium, så kan du kose deg med alt det gode som ble sagt der på de to festdagene vi hadde. Ja, det har jeg faktisk gjort siden forrige helg. Se på det. Ja. Det nærmer seg valg, og hvis du er usikker på hva du skal stemme på, så kommer det en valgveileder i avisen denne uken og i morgen på idag.no. Hvis du vil prøve avisen, så sender du kodeord prøve til 2030, så får du den gratis tilsendt i 5 uker. Da går vi over til Facebook Live med Stefan. Takk for i dag. Takk for i kveld.